Det er en ny fantastisk dag her i nord, og nu skal det fiske sjørøye. Hjertelig velkommen til Fiskeskolen. Sjørøye er den havvandrende varianten av ferskvannsfisken røye, og er en typisk arktisk fisk som foretrekker kaldt og oksygenrik vann. Sjørøyene finnes i en god del vassdrag i Nord-Norge, blant annet i tilknytning til Reisaelva, der vi fisker i denne episoden. I enkelte tilfeller forekommer de også sporadisk lenger sør i landet, men dette er relativt sjeldent. I sjøen består føden stort sett av diverse krepsdyr og småfisk, og når det vrimler av byttefisk på de riktige plassene, da kan fiske være helt fantastisk. Fin strøm vi ligger her nå. Jeg er på en Søvik Auren. Lilla Kjæri, nyhet på 2022. Første kastet. Det største beist i havet, men fin fisk. Kjører nå med en 10-fots Låsen Explorer-stang. Kaster vekk 10-30 gram. Bruker den i kombinasjon med en Låsen Baitwiner 7, størrelse 2000, så jeg har fylt med 0,10 Compact 8 braid, og så har jeg en fortom på 0,37 fra X3. Det duger. Så har jeg fikk til fisken her. Fin røye. Fin, fin kjørrøye. Slipper han ut igjen. I enden av snøret kjører vi med gode hempesivler fra Søvik. Disse hindrer tvinn på snøret og gjør slukbytte kjapt og enkelt. Fisketeknikken her, det er jo klinke uti. Slipper litt ned. Kanskje slipper for dypt, for da er seieren og torsken på plass. Så sveiver inn i ganske bra tempo. Og så tar tydelige, markante spinnstopp. Veldig ofte hugger fisken i det du begynner å sveive igjen. Står jeg og ser på sluken hele veien innover her. Det er 2-3 fisker som følger etter jevnlig. Det er mye fisk i området, uten tvil. Så gjelder det å få til å bite på kunstagene i stedet for alle de tusenvis av naturlige agnfiskene som også er nede her. Søvik Auren er jo en sluk som tåler mye fart. Kan du sveive inn i høyt tempo. Samtidig så fisker han hele veien mens du slipper han nedover. Ganske brei fjert på han. Noe som gjør at han daler veldig fint i vannet. Det er en allsidig sluk. Funker veldig bra til mye. Ja, den var i god form den her, kan man si. Kult. Røyen var en av de aller første ferskvannsartene som vandret til Norge etter siste istid. Dette gjorde han via elver, både fra innsjøer og hav. I likhet med sine slektinger ørret og laks, er nemlig røyene fint i stand til å gjøre lange næringsvandringer ut i saltvann. Alle de tre artene tilhører laksefamilien og er regnet som ferskvannsfisk, da det er i ferskvann de gyter. I ferskvann har røyen gjerne en skarp rødfarge i buken, og det er også denne fargen arten har fått navnet sitt etter. I sjøen er røyene derimot blanke, med mørk rygg og grønn skjær i kjeldrakten, i tillegg til de karakteristiske hvite prikkene. Sjørøyene er kjent for å være veldig gode på smak, og er derfor et ettertraktet bytte. Alt handler om å finne fisk. Når du har funnet fisk, så er det å kaste, kaste, kaste. Variere innsveivingshastigheten,
variere litt hva du fisker med selvfølgelig. Finne hva som funker der og da. Så vil ting variere litt fra tidevann til tidevann. Det er forskjellige høytrykk og lavtrykk. Sol, regn, overskyet. Derfor er variasjonen veldig viktig. Røyene her, de går og beiter på sild og tobis. Fisk fra bare et par centimeter til opp i rundt 20-tallet. Både små munnfuller og store munnfuller som fungerer. Nå fisker vi med Søvik Øreskyter. Vi fisker med Søvik Sluken. Vi fisker med Søvik Øre. Det er jo alle sluker som imiterer fisk. Forskjellig skadet fisk og forskjellig fisk som kan gå i litt større tempo. Nei, gledelig å se så mye røye. Det er lenge siden sist. De vi har fått har ligget på ja, 6-7 hektar til 5-1,5 kilo. Vi tar sågen på i hvert fall 2 pluss. Ja. Og det er veldig fint, for det er lenge siden. Supert. Det er klassisk fin nordnorsk sjørøye. Kanskje den beste røde matfisken. Og som alltid liten rosa sluk til sjørøye. Det er gull. Jeg er helt rått dette. Ligger altså inne på ikke mer enn 3,5 meter djupt her. Så er det et helt oppkok av småfisk. Tjukt med babysill. Så går det altså en hel haug med sei og torsk og sjørøye og sjøørret og beiter på dem. Så er det kamp om maten. Vi prøver jo å fiske sjørøye. Det blir både røye, det blir mye sånne som dette her også. Det som vi kaller paler, småseier. Helt tjukt av de. Ligger jo fisker med Søvik Øreskytersluker. 10 og 14 gram. De er jo små, men de er akkurat på samme størrelse som det som fisken går og beiter på. Det er det ideelle agn, men du får jo alt på de. Så da gjelder det å luke ut de riktige fiskene. Det gjør man best med fart og markante spinnstopp. Det er nydelig å stå her og se helt i overflaten. Med olivengrønne rygger som kommer skytende. Det er de vi er på jakt etter. Og det er moro. Nok en fin fisk. Noe mindre, men perfekt matfisk det her egentlig. Sjørøyene liker jo skarpe farger. Så nå kjører vi med en 14 grams Søviksluken. Rosa og kvitt. Vi ser om denne brukende. Avsindige mengder med sånne små som dette her. Sei av typen, sånn som vi ikke har lyst på. Det gjør jo fiske utfordrende. Her igjen, hyggelig fisk. Hyggelig fisk å se på. Hyggelig fisk å spise. Men her skal vi slette ut igjen. Ring best nå, det er hyggelig. Det er jævlig tempo på dem, men de er høy bedre. Nei, det er ikke bare å hente dem, så det er det. Nei, det er da. Hvordan går det mot dem? Har du kjent den svære siden? Dobbeldrilling. Det er røye på matis. Se hva som kommer her.
får vi aldri vite, for den datt av. Her går en svær jævla der. Se kjøret rett nå. Den er digga. Faen, men det var ikke den jeg hadde på. Den er jo flett 3 kilo. Da ser den som på den. Her er en stor undersikt. Det er som kommer i røyheten. Greit nervespill med å fiske sånn som den der. Men det kuken blir jo så nært, så man får litt for halvt og halvt og halvt. Nei, gå. Se de plogene. Vi får bare se om vi får det på kamera. Se her. Se dette her. Helt vilt. Det er masse kjørøye, og så går det store ørretter innimellom. Så her med polaroidbriller er jo en prøvelse. Se på disse fiskene som følger etter. Nok en fin sørøye. Ha god tur. Veldig fint eksemplar av røyarten. Nok en gang får se hvilke ørekyta rosa. Var det da igjen? Jeg har følt det her også. Det var litt stort. Ja. Ryggene som er oppe rundt båten her. Det er jo røye. Går og jakter på småfisk. Åh, det er godt. Men det var en sei. Mye sei også. Dessverre. Stor sei er jo gøy, men. Så jeg på 100 gram, det er ikke så gøy. En del av gamet, så det heter. Det var en fisk. Det er en fisk. Nå begynner de å bli kraftig over ryggen og få liksom, en ordentlig... Ja, flott fisk, altså. Veldig fint. Sjørøyene er fantastiske matfisker, og aller best er de når de stekes helt på bålet, og kjøttet kan plukkes rett av beinet. Well, here I am, just wasting time on my own. That's no lie.